وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Dette kanskje første gang resitert i underviser på Torvet i Kristiansand. Så egentlig jeg vil takke Sian for at det de har gjort for å få den muligheten. Og som jeg sier, ikke mislik noe som det kan være godhet i. For at våre norske venner skal forstå det som ble sagt, så skal jeg si det på norsk. Vi vellyderne deres i jordelivet, og i det hinsidige. Og for dere det alle de velsignelsene som hjertet deres måtte begjære, i det, og for dere alt det dere ber om. Dere alt det dere ber om, tilgjengelig i det. En bevertning fra ham, Herren, som mest tilgivende, evig nåderik. Hvem kan være mer behagelig i talen enn den som inviterer til Allah og handler rettskaffen og sier, sannelig jeg en av de underdanige til Allah og sendebudet ham. Og det gode og det onde kan ikke være like. Bortvis det onde på den måten som best. Sånn at den du var i gjensidig fiendenskap med, blir som en hjertevarm venn. Men denne særevnen blir tildelt kun dem som viser tålmod. Da det viktig at vi viser tålmodighet, også i sånne situasjoner. Og denne nådegaven blir oppnådd kun av ham som besitter stor lykke. Så dette var alt. Tusen takk alle sammen. De prøver å skape hat, vi prøver å skape fred og kjærlighet. Gå igjen, vær glad i hverandre, vær glad i byen vår, vær glad i barna deres. Og assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله يعطيك العافية. جننا الميكروفون. راح اكسره اذا هو الان لازم يكون هذا يمكن ما لازم يكون ما كان شيء سريع كان اليومين Ja. Men jeg er veldig glad for at det kan være vi står sammen. Vi må jo vise det velsynet, og dette her er veldig fint. Se så mange folk som går. Ja, og veldig fint at du tenkte respekt rundt det, men ja, og så da hørte vi litt, og så kunne vi gå videre. Og alt det som ble sagt i dag, så fint. Og du må bare gå. Ja, det som er litt trist, det er litt at når vi da står skjer der i går, så er det at han blir vist bort. Altså er det han som på en måte blir nyhet. Ikke sant? I stedet for at de kan skrive noe om at vi står der og snakker sammen. Så er det viktige ting Ja, men jeg mener at en avis som er det viktigste mediet i byen, må tenke på mer enn hva som selger. Dette handler om hva som lever blant folk, og det som kommer i avisen, både form og tanken. Det handler om at han blir urettferdig behandlet, for eksempel. Så snur du an på det. Synes jeg da. Har det skjedd før? Det har skjedd før. Veldig bra. Så just til just levende og gjør mange ting. Det er bra. Det er veldig bra.